Søndag klokka 5 er det klart for klassikeren mellom Lillesøm og Rosenborg. Det er den kampen som har blitt spilt flest ganger i moderne tid i Norge på øverste nivå. Den eneste som har skåret for begge lag internt i disse kampene, og vunnet for begge lag. Aldri tapt. Og aldri tapt, nei. Nei, den er viktigst. Aldri tapt. Ja, for du var satt på benken da vi tappte mot Rosenborg der oppe. Da hadde jeg ikke spillet i det. Så jeg var også skadet, så jeg var med som turist. Men jeg har en uavgjort, og resten seier. Det er ganske bra statistikk, Pål André Helland, så da skal du få lov til å få æren av å ta ut ditt Lillestrøm Rosenborg All-Star-team i din tid som spiller. Du fikk jo din første kamp i disse oppgjørene i 2013, da, selv om du debuterte for Rosenborg i 2009. Men hvilke spillere får plass på Helland All-Stars, et kombinert LSK-Rosenborg-lag? Det blir en som har vært keeper for begge lagene i mål. André Hansen har vært beste keeperen i Norge de siste 15-20 årene, ganske klart. Så Jonas Svensson, fornøyelse å spille med. Tore Reginiussen som høyre midtstopper. Så er det evigunge Frode Kippe som venstre midtstopper. Bauta var rett og slett en håndfull å hanskes med da han var på motstanderlaget. Så på dødball, han var som et fjell. Stort sett i ro på dødballen, bare holdt folk unna seg og hedda. Hva skårer han der mål i det oppgjøret nå? Ja, husker han ødela det ene uavgjorten jeg hadde i oppgjøret. Det var 100-årsjubileumet til Rosenborg i 2017. Kippe stanga inn en i 89 eller noe sånt, som tok fullstendig livet av den festen der. Men det var rett og slett en veldig god midtstopper. Så Mikke Dorsin som venstreback, ikke en publikumsfavoritt utpå her, men var veldig god i den 15-årsperiode der han jo. Så blir det nå Ole Selnes som anker. Det blir 4-3. Jeg er trønder, så vi går for den formasjonen. Etter min mening den beste dyptliggende midtbanespilleren i landet. Mike Jensen, som også spilte på siden min under siste storhetstida i Rosenborg, får høyre innløper. Fredrik Mitsche blir venstre innløper. Så skal vi dra inn litt Lillestrøm igjen. Da blir det Gjermund Aasen som spiller venstre kant. Etter min mening den viktigste spilleren for denne oppturen som har vært de siste par årene i Lillestrøm. En kulturbærer også. Måten han setter opp andre er vel den som har flest målgivende de siste 3-4 årene, så den er ganske klink. Steffen Iversen på topp. Selv om jeg var veldig ung da jeg spilte med han, så mener jeg at han er den beste fotballspilleren jeg har spilt med. Han, der var fotballen naturlig. Så han har jeg lært mye av, og så sparte jeg godbiten til slutt da. Høyre kantene. Ja, Trond Olsen, nei da. Nei, det blir faktisk jeg blir meg selv. Prøvd og vurderte veldig objektivt, men det baserer jeg på tida jeg hadde i Rosenborg. Da trodde jeg var noen mange skarpere enn hva meg ligger an, og så ble det litt for lite hva jeg fikk det ut på her, men noe sånn uro fikk vi jo stelte seg. Ja, for evig alltid, så i hvert fall inntil videre da, så er du den eneste som har skåret da, både for Lillestrøm og Rosenborg i disse klassiske oppgjørene. Ja, det blir noe i hvert fall værende minimum ett år til. Det gjør det. Til slutt, et tips om hvordan det går her på søndag? Jeg tror det blir hjemmeserie. Jeg tror det kan bli en veldig artig og underholdende kamp. Rosenborg er bedre offensivt når de kan ha vært på en stund å skape, men det er stort sett åpne kamper. Og det passer jo gjengen som går ut her på søndagen, så det... Jeg tror, hvis jeg skal sette penger på, jeg tror det blir målig 3-2 hjemme.